Hei sånn YouTube, du bruker her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Ja, nå det onsdag, lille lørdag, som mange liker å kalle den. Endelig snart helgen. Åh, det blir deilig. Ja, jeg nettopp kom hjem fra jobb. Ganske sliten. Var på vei til å bli syk, tenker jeg. Det er jo perfekt timing, snart helg, og så begynner jeg å bli syk. Det er jo kult. Vondt i huet og diverse. Så det... Nei, det har ikke skjedd så mye i det siste. Tirsdagen kjøpte jeg meg en sånn månedskort på kollektivt i Oslo Akershus. Så jævlig lei av å stå i kø. Så ja, nå tar jeg tog og T-bane til jobb. Det går faktisk fortere også. Og du slipper kø, og du kan sove på toget. Det er jo helt fantastisk. Jeg kan ta litt om gameplayet. Det er Kill Confirmed, hardcore på carrier. Helt greit gameplay. Spiller 35-9. Jeg er ganske heldig med det gameplayet egentlig. Hater å spille på carrier. Det er det verste mappet jeg kan spille på. Jeg misliker det mappet. Ekstremt. Sammen med drone, jeg misliker det jo. Hvorfor jeg misliker det, det er litt vanskelig å si. Det kan hende det er på grunn av det er litt for snipervennlig. Det er usikker. Litt lite gunskill som kreves på det mappet. De som er med i party, det er Oberst Junior. Risconix, pizza, understrekk, bindestrekk, 1. Så ja, vi var 4 stykker party. Så, vi vant jo ganske lett, så det var kult. Ja, jeg har snakket om ny serie. Og nå har jeg lastet ned og installert Gotham City Imposters. Jeg har prøvd det, jeg spilte kanskje en time eller to. Det er et ganske kult spill. Jeg prøvde med noe opptak, og jeg sleit litt med opptaket, fordi det står at jeg tar opp i 1680x1050. Det vil si at det ikke er full 1080p da. Og på opptaket så får jeg 2 svarte bokser på siden av opptaket. Så mye peiling på opptak og diverse greier, det har jeg ikke. Hvis noen av dere har det, så hadde det vært fint hvis dere kunne kontakte meg og fortalt hvordan jeg kan ordne det. Men det er nok antageligvis på grunn av oppløsningen på skjermen jeg har kommet frem til da. Så når jeg går inn på oppløsningsinnstillinger eller hva det nå heter, så står det at det høyeste oppløsningen da, det er 1680x1050. Jeg har aldri hørt om 1050 før, eller jeg visste ikke at det gikk an. Jeg trodde det var 360, 480, 77 og 1080. så mye kan jeg om skjermoppløsning. Så ja, jeg tenkte å bestille meg en ny skjerm rundt månedsskiftet. Og se hva som skjer. Bestiller noen ordentlige skjermer som er høy nok oppløsning. Antakeligvis så kommer det til å fikse hele greia. Så vurderer jeg også å bestille meg en mikrofon. Så nå bruker jeg faktisk innebygd mic på Mac'en min. Jeg har en MacBook Pro fra 2011. Den fungerer ganske bra faktisk. Ganske fornøyd. Det høres også ut som at lydkvaliteten på klippene mine blir ganske greie. Så ja, delvis fornøyd, men... alltid rom for forbedring. Så ja, jeg har snakket litt med forskjellige folk. Kaide Snake, Genis og ja. De har anbefalt Blue Snowball. Jeg har sett litt på den. Den ser veldig stor ut og klumpet ut. Men jeg har aldri sett den sånn i real life. Da. Jeg har aldri opplevd den på en måte, hvis du kan si det. Så ja, nei, en ordentlig mic, det hadde hjulpet, få bedre lydkvalitet,
slippe å drive og sende filene fram og tilbake fra den stasjonære PC-en min og Mac-en. Det hadde vært veldig deilig å slippe det. Slippe å drive og redigere bort så mye støy og... Ja, du får mye bedre enn lydklipp. Det hadde vært ganske kult. Ja, jeg var innom det om å kjøpe ny skjerm. Jeg har jo nye PC-en min, så sitter det en GTX 690 grafikkort fra Nvidia. Og der er det fire skjermutganger. Det er 3 DVI, og så er det en... Hva heter det, ja? Uff, sånn Mac-en har ikke Thunderbolt, men sånn mini-displayport. Er det på den. Så det... Det hadde vært kul. Nå bruker jeg jo bare én skjerm på PC-en. Men, altså, jeg har koblet på TV-en også, men det er veldig tungvind, siden den er bak meg. Der pleier jeg å ha Skype og internett og alt sånt, når jeg driver og spiller på den hovedskjermen, da. Det er jo litt tungvind, så jeg driver og vurderer om jeg skal kjøpe to skjermer, eller kanskje til og med tre. Det hadde vært dødskult, da. Og prøvd å spille spill, for eksempel Far Cry 3, da, eller Battlefield 3, eller et eller annet med tre skjermer. Jeg har jo sett på YouTube at noen gjør det. Jeg er litt usikker på om GTX 690 klarer det, men det er jo verdt et forsøk. Jeg har testet skjermkortet, eller testet PC-en generelt på ganske tunge spill nå. Jeg har testet på Battlefield 3, og jeg har testet på Crysis. Så ja, og det kjørte den lett. Det var ikke noe problem. Jeg lå på rundt 60-70 FPS på maks innstillinger. Så ja, ganske fornøyd med PC-en. Det er helt fantastisk. Den booter på 2 sekunder. Det er helt vilt. Det er jo kult. Og rendringen av alle videoer og diverse, det driver og leker med meg, det... Ja, det går 4 ganger raskere. Så det er jo utrolig morsomt. Så ja... Det er onsdag. Jeg gleder meg sykt til fredagen. Ja. Jeg har ingen planer for fredagen, bortsett fra at jeg skal være helt alene hjemme. Så ja, det blir nok ekstremt mye gaming. Som jeg la ut på lørdagen, så sa jeg jo at det skulle bli, eller jeg ville antageligvis bli mye gaming. Men det skjedde jo aldri, siden jeg begynte å føle meg dårlig allerede da. Og det gjør jeg fortsatt, men jeg håper det går over nå snart. Så ja, den helgen her, den håper jeg virkelig blir en suksess. Game så mye som mulig, og ja, prestige å komme meg nærmere Prestige Master på Call of Duty. Det var kult, fått noen nye våpen i gull. Begynner å nærme meg på ballista, M8 A1 og... Hva heter det siste våpnet? SMR? Nei, ikke SMR. AN94 nærmer jeg meg. Så det. Ja, men takk for meg. Newberg her, og yes, vi snakkes.